Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og det er første jul da. Det er det. Vi åpnet pakker i går, og vi vet at dere har veldig lyst til å se hva vi fikk til jul. Vi har blitt spurt om det her ganske mange ganger nå, ledende opp til jul, om vi skulle ha en sånn video i år også. Pluss at vi synes det er veldig gøy å se på sånne videoer, for man blir jo nysgjerrig, så derfor så liker vi å filme da. Yes. Vi begynner med å vise dere hva vi ga hverandre, og da kan jeg bare begynne med den her. Det her er en veldig, veldig, veldig deilig kosedress som jeg fikk av Pia, og det står Once Upon a Star på den, og den er sånn kjempegod. Kosete. Jeg begynner med det jeg sitter med på fanget, så jeg kan sette den fra meg. Dette har jeg ønsket meg kjempelenge, så jeg ble så glad når jeg fikk det. Og det er et sånt lysskilt. Vi har da skrevet hva vi fikk til jul. Og det følte bare med to i-er, derfor har vi improvisert, og så har vi satt en T opp ned for å få til en i til. Jeg skal jo innrømme det at hvorfor jeg har ønsket meg er jo på grunn av videoer og liksom ha den i bakgrunnen. For eksempel når vi skal filme favorittene, så kan vi skrive favoritter. Jeg bare synes det er så stilig. Pluss at jeg har lyst til å sette den opp på rommet mitt, sånn at jeg kan ha han stående på rommet. Det følte også med fjernkontroll, så jeg kan få forskjellige farger på lyset bak her. Det kan bli ordentlig harry, men det kan også bli veldig stille. Pia hadde gått litt sånn småværskjerk når de hadde gaver til meg. Jeg synes det var til Guro fra Pia hele tiden i går. Og det gjelder til Petter fra Guro, så... Ja, så jeg fikk den her. Det er en Real Techniques Bold Metal Collection kost. Og det her er vel da Oval Shadow-kosten, og jeg har jo de fake som jeg har kjøpt på eBay, men det er jo ingenting som slår de ekte, og nå har jeg endelig en sånn ekte en. Jeg fikk favoritt dusjsåpa mi av Guro. Dette er jo en massiv flaske, jeg har aldri sett dem så store. Det er fra The Body Shop, og det er Wild Argan Oil. Dette er jo favoritt dusjsåpa mi fra The Body Shop, men det er også favoritt dusjsåpa mi generelt. Og nå har jeg liksom en sånn massiv dunk, så den er sikkert ikke like lett å bruke opp sånn de mindre flaskene som jeg fikk i fjor. For den forsvinner jo liksom på en uke har jeg på følelsen, altså den her kan jo hende i hvert fall varer en uke eller to. Du får ikke lov til å bruke den du. Nei. Nei, den her er bare min. Bare sånn at det er sagt. Hold deg nå. Kommer jeg til å måtte snike en sånn. Da var det lenger. Jeg fikk også en gave fra The Body Shop. Jeg fikk et sånt set med mango-lukt, og det er håndkrem og lip butter. Den har jeg kjøpt i London. Veldig glad i den lukta her. Vi fikk jo en av de. Jeg fikk vel en sånn ting i... Jo, det var, tror det var, ikke håndkrem, hva heter det, sånn kroppskrem, body lotion, i den Body Shop kalenderen vår også. Jeg fikk en flaske med den nye favoritt heat protection sprayen vår. Den her er fra Matas, som vi kjøper i København. Og Guro lurte meg, for hun sa hun bare hadde fått tak i en flaske når hun var i København sammen med Petter i november. Men så hadde hun kjøpt to, for da fikk jeg en i julegave. Så tenkte jeg at jeg skulle vise to på en gang, holdt jeg på å si. Jeg fikk en sånn lip makeover kit, som da er, det er en lip strip cooling sugar scrub, og lip love soothing lip lotion. Så den ser da sånn ut. En sånn liten sånn greie, og det, når jeg åpnet den, så Pia bare, vi gjorde det. Så det kommer en first impression på den her. En annen ting det kommer first impression på, er disse Glam Glow-maskene. Jeg har hatt lyst til å prøve de så lenge, men de er jo så utrolig dyre. Hva er det det koster for noe? 500 kroner for en dunk med sånn her. Å kjøpe det, og så kanskje du ikke liker den, eller kanskje ikke kan passe huden din og sånn. Så Pia var kjempesnill og kjøpte to sånne små til meg, sånn at jeg kan prøve ut og se om det er noe eventuelt jeg har lyst til å spare til, hvis de er veldig bra. I hvert fall veldig spennende å prøve. Det neste er egentlig litt morsomt, for det kan vi holde opp samtidig, fordi at de her pakket vi opp samtidig. Mamma drev og delte ut gavene, og klarte faktisk å gjøre det veldig bra, for hun gav oss... Vi har tydeligvis gitt hverandre begge to en øyemaske, og den fikk vi samtidig, så vi pakket den opp samtidig. Min er panda da, så min er mye finere enn den Guro har. Men det er da bare cooling iPads med panda på! Og min, det ser ut som en sånn Batman-maske-type lignende ting. Ja, for det er umulig å skjønne hva som står der. Ja, for det står bare på kinesisk eller japansk eller hva det her er for noe. Men jeg tror... Nei, jeg skjønner ingenting av hva som står her. Så jeg vet ikke hvor mange det er i, eller... Hvis ikke jeg husker helt feil, for jeg har kjøpt den på Douglas, tror jeg. Og da sto det direction, altså hva du skulle gjøre og sånn på hjemmesiden, så vi kan slå den opp der. Neste pakka jeg pakket opp var den her. Den visste jeg jo hva var, for den hadde vi jo brukt i gaveideene videoen vår i Vlogmas. Og det var også en av de tingene jeg ikke klarte å være å vise Guro. Jeg ble veldig, veldig fornøyd, fordi den er jo så utrolig fine, alle de fargene her.
Jeg har den ene, for jeg kjøpte en til meg, og så kjøpte jeg den pakka til Guro, for det her var hovedgaven til Guro, for den er ganske dyr. Jeg fikk en leppestift av Guro som jeg bare elsker fargen på, og det her er Max Factor Lipfinity i fargen Hemmelig. So Luxuriant. Ja, og det er en litt sånn mørk rosa farge som jeg bare har fått helt dilla på i det siste. Det neste jeg fikk var det her. Det er et klistermerkesett til planneren jeg og Pia skal bruke neste år. Det her er spesiallagd til meg fra Paper Polar Bears. Tonje, som Pia har snakket med, som vi kjenner litt gjennom en sånn plannergruppe vi er medlemmer på Facebook. Og vært så snill og ordnet den her for Pia, så hun kunne gi den her til meg til jul. Hun har Harry Potter-settet på butikken sin. Siden jeg og Guro nå skal ha Happy Planner neste år, så passer jo ikke, så passer ikke de klistermerkene som er til Erin Condren i den planneren. Så jeg kontaktet henne og lurte fælt på om det hadde vært veldig mye jobb for henne å lage det settet da til Happy Planneren, fordi at det er Harry Potter og Guro. Det er jo bare match made in heaven. Yay. Og det gjorde hun. Og det var hun bare glad for å gjøre, og det setter jeg så utrolig pris på. Jeg fikk også den her av Guro, som jeg har sett på henne som Maurits flere ganger. Og det er The Original Makeup Eraser, som er en sånn klut som du bare trenger å ha vann på, og så fjerner den tydeligvis sminka di. Jeg blir så skeptisk når det skal være så lett. Altså liksom, jeg står jo og gnikker og gnur for å få av meg mascaraen med sminkefjerner, og så skal det liksom bare gå an og ta vann på den her, og så skal den fjerne sminka. Ja, vet ikke. Overraskende at de er skeptisk til noe. De to her var pakka inn i hver sin gave, men jeg viser dem samtidig fordi det er bøker. Det er boka til Anna Kendrick og Marcus Butler. Den boka her hadde jeg veldig lyst til å kjøpe meg i London, men jeg glemte det. Og da var det jo veldig fint at Pia steppet opp og kjøpte den til meg. Men jeg synes du skal lese den Anna Kendrick sin først. Ok. Fordi at når jeg fikk den i posten, så var Guro hos Petter, så jeg bare, så jeg begynte å flippe litt gjennom den. Jeg holdt på å le meg her innimellom. Hun skriver så utrolig bra. Ja. Så jeg synes du kan lese den fort, sånn at jeg kan lese den. Ok. Jeg fikk et godishus av Guro. Noe som jeg, det gjør virkelig ikke noe. I det hele tatt. Jeg vet ikke hva som er oppi da, for det har jeg ikke sjekket. Ja, jeg vet det er en skumnis oppi der. Ja, men det lover jo godt. Oppi der var det mye rart. Men jeg så en skumnisse, du var helt rett, så det... Ja, det tror jeg var derfor jeg kjøpte den. Ja. Og så er det en sånn kjempelig, sånn søt liten pose med biler. Jeg fikk også det settet her med fire sånne små kjeler, ser det ut som. Men det er sånne ildfaste former som du kan lage ostesuppe, eller... Ostesuppe? Nei, hva heter det? Løksuppe. Løksuppe? Altså, det heter løksuppe. Kan man lage oppi her. Jeg fikk en pandasaks av Guro, som er bare noe av det nydeligste jeg har sett noensinne. Jeg skjønner ikke hvor du har funnet den, at jeg ikke har sett den. Fant du den på Paper Chase? Nei. Nei. Er den fra Norge? Ja, jeg kjøpte den jeg var på shopping med Mari. Nå har jeg i hvert fall en pandasaks, og den kan jeg bruke når jeg driver og planlegger og sånne ting. Pia hadde vært veldig snill i år og kjøpt litt klær til meg, og det... Og det er vanskelig, for jeg har ikke peiling på hvordan størrelse hun bruker. Så jeg går inn og bare sånn, jeg tror kanskje, ja, vi tar M. Ja, men M er det jeg bruker, så det var helt riktig det. Jeg fikk den genseren her, den er svart og grå og hvit. I hvert fall. Litt sånn, litt halvtjukk og litt varm, og det trenger jeg, fordi at jeg fryser jo så lett. Det her har jeg faktisk ønsket meg, for dere som tenkte, er ikke det litt kjedelig? Men det her er ikke kjedelig i det hele tatt, for det her har jeg ønsket meg helt siden jeg så at Petter hadde det. Og det er en sånn timer-ting som kan henge på kjøleskapet, og så bare kan du sette da på 4 minutter og 1 sekund, tydeligvis. Og så starter hun, og så teller ned, og så ringer hun om maten er ferdig. For er det en ting jeg er flink til, så er det det å... lage meg mat, men ikke ta tida på det. Så nå stopper jeg den, så ikke han begynner å ringe. Så fikk jeg også en kjole som jeg synes var kjempe, kjempefin. Hadde sånn, er ikke noen armer på den, holdt jeg på å si. Men så står det... Er det litt sånn sommerkjole? Så står det, be your own kind of beautiful. Det synes jeg er et veldig fint, ikke ordtak, budskap heter det. Og den her så jeg første gangen når vi var i Bergen i høst. Og hadde... Det var derfor jeg kjøpte den, jeg fant den her, fordi at vi hadde... sett på den i Bergen. Ja, og jeg hadde egentlig lyst til å kjøpe den der, men jeg trodde det var vel det at den enten så hadde den ikke størrelsen min, eller så var det at jeg hadde ikke å prøve, eller sånn. Jeg husker ikke helt hva det var for noe. Jeg fikk verdens fineste skjerf av Guro i julegave. Altså, for det første så er det så utrolig mykt og deilig, men jeg synes fargene var så fine sammen. Det er liksom, jeg vet ikke helt, men det er ikke farger jeg forbinder som jeg har sett så mye i skjerf og sånne ting, for skjerf har de å ha, enten så er de helt hvite, eller så er det ganske mørke farger. Men, da kan jeg i hvert fall holde meg varm.
det kan du. Den siste gaven jeg pakket av fra Pia var den tightsen her. Den har jeg fått streng beskjed av mamma. Det brukes som fyrsbukse, for den kan man ikke gå ute blant folk med. Men den ser i hvert fall sånn ut. Det er en juletights med litt sånn julenisser, ikke julenisser, hva heter det, julekatter. Og juletrær og candy canes og litt pakker og stjerner og sånn på. Veldig søt. Det her er noe jeg fikk av Guro og Petter sammen, som de hadde kjøpt i København. Og det er det panda-bildet her med ramme rundt. Jeg har kjøpt den fra kunstneren i København, og jeg bare, altså for det første så er det en så søt panda, men jeg bare synes det her var så utrolig fint. Så over til ting vi fikk av resten av familien, yep. Og andre familier. Og Helle. Og Kine Hoy. Først så fikk vi disse to tingene her. Det er et sånt cookie cutter set, hvor du kan lage peppekakehus-ting. Og jeg lurer på om Helle har nå tenkt på det at hun gjerne vil være med til å lage peppekakehus neste år også, for at nå har vi hatt det 2 år på rad. Mm-hmm. Og neste år så må vi da bare kutte ut vår egen kanter, holdt jeg på å si, vegger. Ja. Og så fikk vi da et set med 3 stjerne-cookie cutters. Av tanta våres og onkel og fettere så fikk vi penger, men vi fikk også en sånn USB-lommelykt. Som jeg bare synes er helt genialt, for det er sånne ting som jeg alltid blir så fascinert av. Og så fikk vi 3 kluter, og Guro fikk jo da selvfølgelig likt. Ja, av mamma og bestefar så fikk vi, vi har tatt ut av pakningen, for vi har allerede prøvd å leke litt med det og lade det opp og sånn. Det er et markant wifi-kamera, action-kamera. Men i hvert fall, fordi vi har lenge snakket om at vi ønsket oss det, fordi vi har lyst til å filme litt når vi er ute og tar geocaching, eller når vi går tur, yes. Eller når Guro fanger Pokémon. Mm-hmm. Så da fikk vi det, men vi fikk også med den boksen her som har litt sånn tilbehør. Du har en sånn selfie-stang type ting, og så har du en sele så du kan få kamera på, eller på brystet. Og en sånn så du kan få det på hodet. Pluss at jeg vil bare si at det jeg synes var bra med denne er at det er en sånn veldig sånn elastisk strikk på denne. Så den får man på seg i alle størrelser, for jeg fikk på meg det her, og det trodde jeg ikke jeg kom til å gjøre. For nå blir det mye filming ute i... Nå blir det action! Nå blir det action. Du kan få en sånn app på telefonen din, sånn at du gjør at du kan se det du filmer på telefonen din. Så Pia kom da opp med en fantastisk idé om at vi skulle gå tur i skogen, og så skulle jeg ha bind for øya, og så skal hun bare gå og guide meg ved hjelp av telefonen sin. Jeg synes det var en genial idé. Så det er jo ikke hver dag man vet at man kommer til å brekke noe for første gang i året som kommer. Noe annet vi fikk av mamma og bestefar, og det fikk Guro og Petter et av også, men vi viser bare fram ett, og det er det hjernet her. Helt genialt. Jeg visste ikke at det her fantes, men det er quesadilla maker. Quesadilla er jo kjempegodt, men det her er sånne ting som jeg kommer til å sette veldig pris på når jeg er alene hjemme og sånne ting, for da går det kjapt å lage seg middag. Og så kan man fylle det med absolutt hva man vil. Vi fikk også et veldig koselig julekort av farmor med litt penger oppi. Tusen takk for det, farmor. Av mamma så fikk jeg den fargeleggingsboka her for voksne, og det er da magiske byer, og jeg synes det var noen motiver inni her som var så utrolig fine. Jeg tror jeg fant til og med et som jeg trodde var London. Jo, fordi at her er jo The Great Wall of China. Det er altså en panda der, har du sett det? Nei! Det er en panda her! Er det et bilde som det står Camden på? Det er jo i London, så derfor... Det er Sherlock Holmes. Ja. Det er det også. Enda bedre! Jeg må jo si at jeg har vært veldig heldig det året her, for jeg har fått noen veldig fine gaver av mine svigerforeldre. Jeg fikk en veldig fin lue, som hadde en sånn fin dusk på toppen. Og jeg hadde på meg, helt siden jeg pakket dem opp i går, så hadde jeg på meg de her. Det er tøfler som går sånn opp til kneet, og så kan du knyte dem her sånn at de sitter ordentlig godt på beinet ditt og sånn. Men de er så utrolig behagelige og varme å ha på seg, så jeg digger dem. Det koset meg i går. Jeg frøs ikke på beina i det hele tatt. Jeg fikk også den toalettmappa her. Og oppi der så var det en sånn loofa. Så var det en body lotion og en shower cream. Og så var det noe som heter body buffer eller noe sånt. Body polish var det. Og det er visst noe du skal bruke i dusjen. Av Kine og Moi så fikk jeg 2 bøker. Du skulle tro det at Kine og Moi hadde avtalt litt med mamma, men det har de ikke. For jeg fikk en
taco-kokebok av Kino Moy. Og det passer jo helt perfekt med quesadilla-hjerne. Men jeg elsker jo taco, så jeg, altså, Kine, you know me so well. Jeg fikk også en bok som heter Selfie, som er av Espen Hilton. Fra mobbeoffer til topblogger. Og den her gleder jeg meg skikkelig til å lese, for den ser ordentlig interessant ut. Jeg elsker å lese sånne bøker som det her, som er skrevet av folk som på en måte, jeg sier driver med det samme som meg, men på en måte bare lese historien til folk. Jeg synes det er kjempeinteressant. Så tusen takk, Kino Moy, for den her er veldig, veldig bra, og den skal jeg lese mens Guro leser Anna Kendrick-boka. Jeg fikk også en veldig fin lysestake av søstra til kjæresten min. Den har stått på frokostbordet, så jeg måtte løpe bort og hente den. Fordi jeg har satt et sånt sånn fake stearinlys inn. Fordi jeg er jo litt sånn usikker på ekte stearinlys. Men jeg har kjøpt sånn som du bare klikker på, og så lyser den. Den passet veldig fint på bordet. Av Kino Moy så fikk jeg en pysj med pingvin på, og en veldig søt isbjørn. Jeg vurderte om jeg skulle farge litt svart på den, så det kunne være en panda, men jeg tror ikke jeg skal gjøre det. Og den hadde en veldig fin bukse på. Bukse med. Fikk jeg en elektrisk tannbørste av mamma, hvor hun snilt nok hadde teipet batteriet bakpå, så jeg kunne begynne å bruke den med en gang. Det feilet jeg på da, for jeg har ikke brukt den. Men jeg ville vise frem til dere først. Siste tingen jeg skal vise frem er en gave jeg deler med mamma. Det er fra Petter, og en av kveldens beste, hvis jeg får lov til å si det. Vi fikk et ark i en konflutt, og her så står det da Team Escape, det er bildet her. Dere vet jo at vi var på Team Escape i høst. Her står det da, god jul, svigerinne og svigermor. Siden vi hadde det så gøy, vil jeg invitere dere på en ny runde med mysterier. Etterpå så drar vi til Aker Brygge og spiser på Døgnvill Burger. Denne gangen tar vi en lørdag, så vi har god tid og kan ta toget, alt inkludert. Så vi skal på Team Escape, yay! Mamma ligger med knyttneven i været bak her, for det her gleder vi oss veldig til. Gavene jeg fikk av kjæresten min var veldig, veldig fine. Det første var den her. For dere som ikke vet hva det her er, så er det en sånn termopop, heter det. Det er en sånn mattermometer. Mattermometer, takk, det stod helt stille for meg. Veldig kjekt, for det jeg hadde, det funket ikke, så det var veldig flaks at han kjøpte det her til meg. For han er veldig flink til å bruke det. Jeg vet jo ikke når jeg skal bruke det, eller hvor jeg skal stikke det, eller noen ting. Men jeg regner med at han kan vise meg det. Jeg fikk også en sånn holder til å ha på kjelen, sånn at ikke den her detter opp i kjelen. Hvis du tar temperaturen på saus, eller hva du gjør for noe, så er det greit at ikke han forsvinner oppi. Så er det da tid for hovedgaven min fra Petter, og altså, for det første så har han følt med noe som jeg digger. Og for det andre så ble jeg så overrasket, fordi det var liksom så ja, altså jeg ble så overrasket fordi at jeg hadde ikke regnet med at han hadde følt med så godt. Men jo da, jeg har regnet med det, det var ikke sånn ment. Men ok, jeg fikk da det arket her. Som det da står fire slags always på, så skriver han. Du har snakket om at du vil ha en ny tatovering, og det er det jeg vil gi deg i gave. Tenkte always, men det er selvfølgelig opp til deg. Og jeg har snakket lenge om at jeg har lyst på flere tatoveringer. Jeg har veldig lyst til å tatovere always på underarmen her. Og det har kjæresten fått med seg, noe som jeg er veldig glad for. Så han ga meg da et sånt gavekort på tatovering. Og det synes jeg var veldig, veldig fint. Den aller siste tingen er den kofferten her. Det er egentlig bare et symbol på London-turen vi var på i slutten av november. For det er julegaven vår fra pappa. Så vi tenkte at vi ville jo vise frem et eller annet her. Så den her sto under tre i går også. Da, bare sånn at det skulle være noe fra pappa under tre. Som dere vet så setter jo vi veldig pris på den London-turen, så vi ville bare ta med den nå, selv om vi allerede har fått den. Det var årets julegaver. Vi er super takknemlige for alle gavene vi fikk, og veldig glad for at vi er så heldige som har så flotte mennesker rundt oss som gir oss disse flotte gavene. Igjen, folkens, det her er ikke en video for å skryte eller noen ting. Det her er for å vise frem disse nysgjerrige menneskene som vi vet finnes der ute, for vi er to av dem. Vise dem hva vi fikk til jul. Så sier vi bare tusen takk for at dere så på. Vi ses i morgen med en ny video, og så ha en fortsatt fin dag. Ha det!